Her er vårt nye Adventure Reinsfjell Superlight, som er en oppdatert klassiker. Dette er en modell vi har hatt i mange år. Nå har vi oppdatert den aldri så lite for å være mer tilpasset de endrede klimaforholdene. Det blir mer vær. Det er det eneste vi vet helt sikkert fremover. Ny konstruksjon. Her er det 3 stenger som alle går i et kryss. Poenget med det er at du da får riktigere avstand mellom stengene, særlig her hvor det står opp mot vind, sånn at hele denne flata står bedre opp mot vind, og innerteltet ikke møter ytterteltet i kraftig vind. I tillegg har vi også konstruert ny type ventilasjon for oss, hvor vi har bua opp kortendene på teltet for å få mer ventilasjon innunder. Vi har selvfølgelig en justerbar strammer her med pluggfeste i, og da får du strammet opp den delen her ekstra godt, samtidig som du har gått med lufting under. Gulvet i innerteltet går tilsvarende høyt opp, sånn at det er ingen fare for at slagregn skal kunne sprute inn i innerteltet. Det har vi testet på regnemaskinen vår, og det fungerer kjempebra. Vi har også lagt på et kantbånd i båndet av hele teltet for å stive av nylonduken litt grann. Nylonduken er sterk, og den strekker seg litt grann, er litt elastisk. Men med et kantbånd så får vi strammet opp særlig bånddelen mye bedre. I tillegg til ventilasjon her nede har vi også nye ventilasjonsluker over dørene, som er avstivet med en ny type konstruksjon, som også er veldig lett å reparere. Den har i tillegg et bardunfeste midt på foran. Begge ventilasjonslukene har det, sånn at du kan sette inn en bardun her hvis du vil. Bardunfestet her er hypalonmateriale, som er både veldig sterkt og ikke trekker fuktighet, sånn at du ikke får noe fuktighet inn i sømmer. Så på noen steder så bruker vi hypalon, og andre steder har vi de ekstra forsterket bardunfestene våre. Bardunfestene her har vi også endret litt, så vi har flyttet bardunstrammeren til å sitte oppe ved teltet, ikke nede ved pluggen. Sånn at du kan i prinsippet sitte, åpne døra og justere, du behøver ikke gå ut av teltet. I tillegg har vi en samler av bardunen som er veldig mye enklere enn det vi har hatt tidligere. Så her sitter en snorlås her oppe, så når du skal pakke teltet, så ruller du bare bardunen rundt hånda og setter den inn i løkka som blir av snorlåsen, og så strammer du. Og da slipper du å ha en lang bardun som hekter seg opp i alt mulig når du pakker teltet. Dørene har vi også endret. Så nå bruker vi en rett glidelås i alle dørene i ytterteltet. En rett glidelås er litt sterkere enn en glidelås som er bua. Når du har problemer med en glidelås, så er det gjerne i buen. Men vi har en rett glidelås, vi har en avsmalet kant som ligger over bånd som ligger over glidelåsen for å hindre vanngjennomgang, og som er lett å åpne og gir en stor dør. Og her ruller du døra opp. Enkelt og greit. Og så har vi nye festekroker, som er mye enklere å bruke. Du kan i prinsippet bruke det med en hånd. Sånn, da har du en stor og romslig dør, både for lufting og for inn og ut. Og det er i begge endene på teltet. Ventilasjonslukene over dørene kan du enkelt åpne og lukke innifra teltet. Her sitter en snor som går igjennom ytterteltet, som du kan stramme med en snorlås fra innsiden. Men jeg vil absolutt anbefale å alltid ha disse åpne. Du trenger oksygen, mest mulig oksygen inn i teltet, mest mulig lufting. En kan også gjøre ytterteltplassen enda litt større, veldig enkelt med de nye krokene som er veldig enkle å ta av og på. Sånn at du har god plass her til ryggsekk og sko og det du trenger for oppvaring. Men hvis du skal sitte her og koke og du har masse utstyr og det er dårlig vær, så vil du kanskje ha litt større plass. Bare la liggeunderlag, sovepose, alt ligge inne i innerteltet, og så løsner du enkelt de 2 nederste festene på innerteltet,
Og så flytter du bare innerteltet bakover, og plutselig så har du masse mer plass. Så kan du da også dra ned glidelåsen litt. Hvis det er regn og sånn, så vil du ikke at det skal regne inn i teltet. Og da kan du dra ned her, så har du god lufting, og du kan sitte med primus eller koke, eller bare ha ekstra lufting. Festes tilbake igjen når du er ferdig. Innerteltet har også en oppgradert dør, eller dører. Gå litt høyere opp, sånn at du ikke må bøye deg for å komme inn og ut av teltet. Du har bardun rett i glidelåsen på innerteltet, og med kontrastfarger, så det er lett å finne. Begge dørene har et mesh-panel øverst i dørene for mest mulig ventilasjon. Døra har en lomme på innsiden, som du kan putte døra i, og andre ting du vil ha. Den har en lomme på hver side av begge dørene, så du har 4 lommer innvendig. I tillegg så har du også en lomme over dørene til å legge fra seg briller eller hodelykt eller ting som du er litt mer redd for enn annet. Sånn at jeg liker aldri å legge brillene mine nede ved gulvet. De vil jeg alltid ha oppe. I tillegg så er det i alle festepunktene i innerteltet så har du en løkke. Så her kan du spenne opp en bardun eller tørkesnor om du vil, for å henge fra deg utstyr og tørke ting. Eller bare oppbevare det på et trygt sted. I hver kortende på innerteltet så er det også store mesh-paneler som ikke kan lukkes. De er åpne hele tiden. Det kommer ikke noe mygg inn, men det kommer godt med luft inn. Så du har god ventilasjon. Og god ventilasjon er viktig, ikke bare for å hindre kondens, men også for at du skal ha en mest mulig komfortabel natt, sånn at du har nok oksygen, rett og slett, inne i teltet. Jo, du trenger oksygen for å holde deg varm, rett og slett. Så aldri, hvis du er kald, fryser lett, aldri lukke ventilasjonslukene. Ha de alltid åpne. I taket har vi også gjort en liten utvidelse, så du har mye mer rom i toppen av teltet. Og disse teltene er jo sånn at de er høyest på midten, så ligger du med hodet i den ene enden, og så når du setter deg opp, så setter du deg opp i den høyeste enden av teltet. Så du har god romfølelse. Vi har også endret bunnduken i teltet, så nå har vi en veldig lett nylon og sterk nylon, som har silikon på utsiden, og på innsiden så er det et PU-belegg, som gjør at du har litt mer friksjon mot underlaget. Det blir ikke så glatt, underlaget sklir ikke rundt i de nye Adventure Reinsfeld-teltene. Ventilasjonslukene over dørene kan lukkes fra innsiden. Så her sitter det rett og slett en snor med en snorlås på innsiden, sånn at du kan stramme inn fra innsiden. Du slipper å gå ut for å lukke ventilene. På de nye Adventure Reinsfeld Superlight-teltene så har vi også laget en mulighet for å feste stangposen utenpå pakkposen på en sikker og grei måte, sånn at ikke de detter av. Her er det 2 kroker og 2 løkker på stangposen, som gjør at disse sitter godt. Fordelen med dette er også, noe av det første du skal ha tak i når du skal sette opp teltet, er gjerne stengene, og da har du de alltid på utsiden. I tillegg så blir du heller ikke fristet til å stappe stengene ned i trekket sammen med innertelt og yttertelt, noe som kan gjøre at du skraper litt på innerteltet eller ytterteltet. Ha de på utsiden, det fungerer kjempebra, eller la turvennen bære stengene, så kan du ta resten. Når du skal sette opp et kuppeltelt, så er det viktig at du trer alle stengene først, før du begynner å sette i stangkoppene. I motsetning til på et tunneltelt, hvor du kan ta en stang og en stangkopp, neste stang og stangkopp. Tre alle stengene, ligger ut flatt sånn som det er her, og så strammer du opp i stangkopp. Her har jeg montert de 2 midterste stengene fra ytterteltet i innerteltet gjennom disse elastiske opphengskrokene og med en stangkopp i hvert hjørne. Disse stangkoppene kommer som ekstrautstyr og vil være en god utvidelse for bruken av teltet, så du kan bruke innerteltet alene
Enten sånn som dette når det er fint vær, eller du kan bruke det inni en lavvo eller et annet stort telt, som et myggtelt rett og slett.